Det å sikre last er viktig for å unngå ulykker. Det er mange som tenker som så at tunge ting, det stemmer av seg selv. Men det vi må huske på, det at når vi kommer opp i fart, så får det tunge ting av en voldsom energi. Og den må vi tøyle. Når du skal sikre last, så er det viktig å tenke på friksjon. Friksjonen da mellom lasteplanet og godset. Og så må vi tenke på hvilken teknikk vi skal bruke for å sikre godset mot de kreftene det blir utsatt under transport. Og så må vi tenke på hvilken utstyr vi skal bruke som passer best for å få til de teknikkene. Sånn at lastsikringen blir mest mulig optimal. Friksjon, det er kraften mellom godset og underlaget. Når det gjelder lastsikring, så kan den variere veldig utifra hvilken type gods vi skal ha med, og er jo en del utifra hvilken type lasteplan vi har på lastebilen. Men så finnes det muligheter for å øke friksjonen. En enkel metode er å sope av lasteplanet, sørge for at alt er rent og i orden. Men så finnes det i tillegg muligheter gjennom å bruke gummimatter, som da funker akkurat som dekket på bilen. Det blir bra grep. Da vil det være større krefter som sørger for at godset blir stående i ro. Når du skal sikre last, så er det viktig å huske på at godset ikke kan skli. Men man må jo huske på at det ikke kan velte. For det hjelper ingenting om det stender i ro, og så velter av bilen. Og da er det viktig å ha et fokus på tyngdepunkt. På mange typer gods så er det ganske lett å se hvor tyngdepunktet er, fordi vi ser godset. Men vi kan risikere at vi skal ha med gods, for eksempel som er inne i en stor trekasse. Og da ser vi bare kassa, men vi aner ikke hvor tyngdepunktet er. Og da er det viktig å finne ut om tyngdepunktet er høyt, lavt eller kanskje langt til høyre eller til venstre inne i kassa. Tyngdepunktet det kan ofte være markert ved hjelp av et kryss og en liten ring rundt midten av krysset. Hvis vi ikke har et sånt merke, da må vi rett og slett spørre avsenderen om tyngdepunktet. For å kjøre med tyngdepunkt som ikke er kjent, det kan være veldig farlig. Det finnes hovedsakelig to typer surringsutstyr, og det er fiberstropper, som er laget av i all hovedsak polyester, og så er det kjetting, som er laget av stål. Når det gjelder fiberstropp, så er jo den veldig fleksibel og lettvinn å bruke, men den er jo lett utsatt for kutt og rifter. Så vi må være veldig nøye med å passe på at den er fri for skader, og at det ikke er sår eller kutt i stroppen. For da kan den rett og slett ryke av, og da mister vi all sikringseffekten. For å finne ut hvor masse en fiberstropp tåler, så må vi kikke på merkelappen. Og her ser vi at det står LC 1600 DA N. Det betyr lashing capacity 1600 D-kanuten. Da kan vi godt si at i praksis så er det her en stropp som tåler krefter opp til 1600 kilo, altså 1,6 tonn. Det er viktig å huske på at merkelappen må være på plass, for det er den eneste tingen som sier noe på om styrken. Stroppen her, den har en krok i en ende, og så er det bare en ende i den andre. Så den alene, den kan vi ikke bruke til så masse. Men ved hjelp av den her, som er jekken, eller strammeren, så kan vi sette sammen og få en hel surring, som har en krok i hver ende, og denne her bruker vi i tillegg til å stramme stroppen. Når det gjelder hvor hardt vi skal stramme, så kan det være litt vanskelig. Men utgangspunktet er at vi gjerne vil ha en stramming på 400 kilo på stroppen. Det betyr ikke at vi trenger å løfte med 400 kilo på håndtaket, for da hadde vi aldri klart det. Men hvis vi ser på merkelappen, så stender det her at det er en SHF. Som stemmer for standard hand force, og der stemmer 50 dekanuten. Det betyr at hvis vi trekker med kraft på 50 kilo opp her nå, så resulterer det i forspenning på stroppen på 400 kilo. Kjetting bruker vi
helst på gods som er tungt, for eksempel gravmaskiner og sånne ting. Vi kan også bruke det på gods som har litt ru overflate, for eksempel betong. For kjettingen er ikke like fort å skade som fiberstropper. Men før vi bruker kjettingen så må vi sjekke at den er i orden. Og da ser vi på kroken. Vi ser at den er rett, at den ikke er bøyd noen plass. Og vi ser at låsen her er på. Vi må kikke over selve kjettingen og sjekke at den er heil og fin og i orden. Og en ødelagt kjetting, den kan vi ikke bruke. For å vite styrken på kjettingen, så må vi kikke på merkebrikka. Og her står det da grade 80. Det sier noe om hvilken type stål som er brukt i kjettingen. Altså at stålet er solid nok. Og så står det da et eller annet om hvilken masse kraft som skal til før kjettingen ryker. Her står det bruddstyrke 8 tonn. I praktisk bruk så bruker vi lashing capacity, og på en kjetting så blir den satt til halvparten av bruddstyrken. Det vil si at selv om den ryker på 8 tonn, så kan vi bruke den som om den er en 4 tonns kjetting. Da har vi alltid litt å gå på, og vi er på den sikre siden. Det finnes mange metoder for sikring av last. Vi kan for eksempel stenge godset mot frambeggen. Vi kan stroppe det fast ved hjelp av fiberstropper eller kjetting. Eller vi kan låse det fast, som er en vanlig metode for frakt av container for eksempel. Men så er det sånn at ofte så må vi bruke en kombinasjon av ulike metoder for å få det så sikkert som mulig, og for å få det så effektivt som mulig. Stenging, det er rett og slett å sette godset mot en del av påbygget, altså lasteplanet i dette tilfellet, som er solid nok til å ta kreftene. Framveggen er veldig vanlig å bruke til det. Da setter vi godset imot, og den er sterk nok til å holde imot bremsekreftene. Vi kan også stenge mot sidelemmer eller mot baklem. Låsing, det er en metode der vi har en mekanisk innretning som fester godset fast i kjøretøyet. Da må låsen være tilpasset den type gods vi skal ha med. Og det er veldig vanlig å bruke for eksempel i forhold til konteinere. Surring, det er å bruke enten fiberstropper eller kjetting til å holde godset på plass. Overfallsurring, det er rett og slett å ta en stropp fra ene siden av lasteplanet, over godset og ned på den andre siden. Og så strammer vi til og presser godset ned mot underlaget. Grimesurring, det er en metode som der vi bruker stroppen fra ene siden av lasteplanet og rundt godset på framsida eller baksida og tilbake på andre sida. Det funker egentlig på samme måte som sikkerhetsbeltet i et flysete. Og da blir stroppen en form for stenging i den retning vi velger å sikre. Nå er kassa sikret i fartsretningen ved hjelp av grime. Men den er fortsatt ikke sikret sideveis og heller ikke bakover. Så det kan vi gjøre da ved å legge på for eksempel en overfallsurring over kassa og klemme den ned. Direkte surring, det er en metode der vi fester stropper i lasteplanet i ene enden og oppe i godset i den andre enden. Da er det veldig viktig å huske på at vi må ha ordentlige surrefester i godset. For da er det kraften i godset blir tatt opp av stroppen mellom godset og lasteplanet. Nå er hengeren sikret ved hjelp av direkte surring. For å få den sikret i alle retninger, så må vi da sette på samme sett med stropper, bare på andre siden. Loopsurring, det er en sikringsmetode som bruker ofte på lange gjenstander, for eksempel rør. Og den funker sånn at vi trekker en stropp fra ene siden av lasteplanet, rundt godset og tilbake til samme siden. Men så må man ha en stropp til, som gjeng fra andre siden av lasteplanet, rundt godset og tilbake til samme siden der også. Og da får vi et par som jobber sammen ved at det trekker til hver sin side. Og det sørger for at godset ikke kan skli hverken til høyre eller venstre.
Nå er røret surret sidevegs ved hjelp av et loopsuringspar. Den strappen her henger rundt røret og tilbake dit. Den strappen der henger rundt røret og tilbake dit. Men det er viktig å huske på at røret ikke må vri seg under transport. Og derfor så må vi ha et sånt loopsuringspar til i den andre enden av røret. Og når vi er satt på det, da er røret sikret godt nok sidevegs til transport. Alle de sikringsmetodene som vi har brukt på lastebilen, de kan vi bruke på en vanlig personbiltilhenger. Men vi må huske på at surrefestene på en personbiltilhenger tåler betydelig mindre enn de vi finner på en lastebil. I tillegg så må vi huske på at lemmene på en personbiltilhenger ikke tåler på langt nær så masse som det lemmene på en lastebil gjør. Og sist, men ikke minst, så må vi huske på det at vi setter godset midt over akslene på tilhengeren. For ellers så blir hengeren farlig å kjøre med. Det er alltid sjåføren som er ansvaret for både kjøretøy og last når kjøretøy er i gang. Det vil si at i det øyeblikk vi velger å kjøre, så er det sjåføren som må ta ansvar for det som er gjort. Og det er uavhengig av hvem som har gjort det. Vi kan ikke skylde på andre, vi kan ikke si at det var en annen som sikret lasta. Vi må alltid være sikre på at alt er i orden når vi velger å kjøre.